Nå er det instruksjoner, skal de prøve å lære oss dette. Litt med skuldrene og knipsing, for det er albuene da. Og så litt. Og så sier vi, der vet jeg om et spennende land, der fryser alle sammen fra, dette ble vanskelig. Her er det igjen rom for tolkning. The deer parking, the animal inside.